Nei, men herregud, jeg er tilbake her igjen! Bye bye! Her på spillkontorets lille swaggete lille greie! Hei, Bjørn Arne Iversen! Oi, hva skjedde du? Du må få i gang. Ja, vi må la jokesene gå videre. Hæ? Bjørn Arne Iversen? Bjørn Arne Iversen, og så må du bare gjenta det to ganger. Bjørn Arne Iversen. Riktig, riktig. Velkommen til en ny episode med Bjørn Arne Iversen og Bare Truls. Begge bena er med oss her i... Åja! Nå skjønte jeg joken! Velkommen etter! Men det var Bjarne Arne Iversen Bernt Arnt Ingvulsen, eller noe, tror jeg det var. Det skal du få lov til å kalle det. Hva er det som skjer her? Det er initialene, det er det bye-bye står for. Men det er mange ting som kan røpe din posisjon av tripwires og så videre. Så vi må bare holde utkikk, og du må klare å... Kan du teleporte meg dit jeg skal være? Oi, nå har jeg mistet mye. Det kan bli interessant. Fikser du det? Nei, jeg vet hva, jeg er der. Jeg må bare ha noe mat. Er det noe mer å si da? Basically så er det litt sånn som Garry's Mod The Hidden, bare at han skal gjøre et tyveri. Du får ikke noen poeng for å drepe vaktene. Men du kan gjerne gjøre det, selvfølgelig. Disse pressure platesa hos meg, og våpna, hvor mye av det må jeg ta, hva skal jeg med Wither Skeleton Skull, etc. Ok, så du får en Iron Knife til å assassinate oss, du får en Blowgun og 16 Poisonous Dart til å smelle poison i oss. Hvis du ønsker å skremme oss, skal du putte på deg en Wither Skull bare for å plutselig dukke opp ut av intet, og du har fått 8 stik for å holde deg med. Ok! Men uansett så tror jeg vi sier 3, 2, 1, la oss spille usynlig røveren. Wow. Ok, folkens, så det jeg skal gjøre er å stjele juvelene. Ansett en fyr i underbuksa, liksom. Ok, du bare høyreklikk, hold inn høyreknappen for å la den, og så skyter du med høyreklapp også. Du må fortjene uniformen din, Truls. Hæ? Du må fortjene uniformen. Er det klesko da? Ok, skal vi se. Ok, står du klar på knappen, Linn? Ja. Linn er på knappen til å... Yes. Kan du spille rifla musket round potet? Okay. Hvis du kommer opp i tårnet her hos deg, skal jeg gjøre det. Hva som slår ut hva da? Noen gikk i en dør nå. Her borte hos meg, tror jeg. Det var Dan! Sky Dan! Truls, den broen du går over nå. Jeg skjønner ingenting. Ja. Er du i nærheten av den? Ok, vent litt. Hva kan du ikke skjønne? Nei, jo da. Jeg står her, jeg. Ops. Hallo, alle sammen. Er det noe jeg gjorde galt, eller var det derfor det ble kalt? Nei, jeg skulle bare vise deg noe, men hvis vi gikk tilbake på den. Jeg så det, jeg har testet det. Ok. Hvis den døra ikke kan åpne her, er det ikke det? Det er ikke alle dører som er mulig å åpne fra begge kanter. Aha! Jeg vet hvor han er. Kom bort i tårnet. Truls, jeg har ikke lov å gå utenfor... Nei, altså oppå de borgkantene som ikke er rekkverk ved siden av. Hvor skal jeg skyte? Han er her borte et eller annet sted. Hvor hen? Under meg, borte her på tårnet her. Han var i hvert fall. På høyre tårn. Han var i hvert fall en gang i tiden. Det var meg! Du må ikke gjøre sånn! Sorry! Jeg havner på litt feil steder, skjønner du. Jeg vil komme tilbake. Men, du må komme litt tilbake. Bare gå hele veien inn. Åpne opp den der siste der. Åpne opp. Høyre. Alle hører bare fyrverkeriet inn og bare automatisk... Problemet er nå hvis han kom... Han er her med meg! Han er her med broa! Nei! Shit! Bro til broen. Hvilken bro? Det er så mange broer! Den er der skadaten slukkes! Fall en bro. Jeg kommer ikke meg bort! Jeg har glemt hvordan jeg Minecraft da. Du er blitt deg og det til... Hvordan Minecraft, jeg? Hva er den her? Hvor er han den? Hvordan vet jeg på sånn? Døra gikk opp! Han er inne i søvnet. Shit, nei. Oi, ja. Dette er det mest stille vi har hatt bare på en stund. Jeg drepte en søv. Han åpna den døra her. Jeg så det. Han gikk ut igjen. Shit, han har forsvunnet tilbake igjen. Men nei, jeg kommer jo ikke inn hos deg.
Bare kom inn der, bye-bye. Come play with us, bye-bye. Forever and ever. I know you want it. Come on, girl. Wow. Vi må gi han litt sjanser, da. Kom igjen. Ok, vi trekker litt tilbake. Du, vi tar pause. Vi tar Men helt seriøst, bye-bye. Uansett om du er usynlig og sånne ting, så du kan bare løpe gjennom dører. Og så vet vi at vi er der, du er der, men så lenge du får flytte på deg fort, så kommer vi til å slite uansett. Okay. Jeg tror jeg fant knappen inne hos sauene nå. Det var en knapp der for å åpne døren. Ja, der inne ved sauene så er det en knapp for å åpne døren. Han er bare gjemt litt til siden på veggen der. Truls? Ja, det er meg. Vil du være med på et vennskapelig slag med rifla, musket round, potet? Potet, musket round? Ops. Er det sånn, ta en potet på hodet, skal jeg prøve å skyte den, liksom? Nei, det er steinsakspapir. Steinsakspapir? Åja! Bare så må du velge, altså. Skjønner, ja. Og så må jeg bare velge. Men hva da, Petter? Nei, det har ikke jeg bestemt på da, men jeg tenker vi bare teller ned, og så prøver vi. Ok, jeg er klar. Tre. Noen må jo være på vakta. Hjelp hos meg. Men husk ut. Han er her! Han er her! Han er her! Han er så bra! Du bør ikke være med. Prøver vi med å spille her i flappetje. Shit, bye-bye. Tune in. Hvor er han? Han sto her på tårnet her hos meg, ute med tårnet oppe i det høye gresset. Jeg bare så et våpen bit og dras mot meg. Han var på vei til å skype en sånn blåsepil her. Så du går inn? Gikk han inn en dør? Nei, nå har jeg ikke peilet på døren. Det betyr at han er bak en dør. Hæ? Hæ? Spiller, hva var greia? Hvordan er pulsen din nå, bye-bye? 1, 2, 3! Hva er det som slår meg, egentlig? Nei, det er det vi ble enig om nå. Jeg har våpen, og du har patroner. Ok, så musketen kan du stabbe med. Det blir som en kniv, ikke sant? Ja, men kanskje poteten er myk. Ja, hva slår hva da, egentlig? Du kan putte potet i musketen. Du kan putte potet i musketen, sånn at du ikke får brukt den. Og så kan du bruke... Altså, kula kan du jo kaste på rommet. Fire at will! Nei, nå har du jo to stykker som er mot hverandre her. Det er jo helt oppløst. Oi! Hvem skjøyte? Jeg vet ærlig ikke. Ingen! Jo! Nei, det er bare masse der. Det er ingen som skjøyte med pil og bue. Ok, vi prøver en ny runde, ok? Er du klar? Ja. 3, 2... En, der. Står han opp på deg? Au! Jeg skjønner ikke! Jeg skjønner ikke! Kore, bye-bye. Kore, bye-bye. Jeg skjønner ikke hvor jeg skal! Shit, kaktusen! Hei, Petter! Lenge siden jeg har vært så fokusert som det her, ass. Åja, du ligger altså på bye-bye. Du har samme hette genseren. Du, hvorfor ikke du hjelm på deg, kadett? Men det er forskrift her. Der, ja. Du, klarer jeg skal ta på meg lettestre på mise. Vi er holdt på å ta deg for en tyv. Følg bare på deg rustning. Proper rustning, men. Jeg skjønner ikke hvorfor dere klager over at dere mangler hjelm når jeg står i underbordet. Au! Au! Nei, altså, det er håret vi ikke vil spre utover, da, med dette hårnettet, så det... Leder seg. Ja, så det... Nei, PIKK! Åh, det er så dritirriterende, fordi jeg var så forbaska godt i gang. Ok, men da... Runde to! Vi spiller runde to av... Usynlige røvren, da. Ja. Kom igjen, Truls! Jeg tar brua! Ja, men da må du opp i tårnet, bye-bye. Ja, men da går jeg opp i tårnet, da. Åh, Petter, jeg er inni deg, og jeg ser ikke en dritt. Jeg er inni nok. Sabrura! Anyway. Ok, jeg er sammen med deg med... Hvordan åpner brua? Det er en etasje ned. Så det er en knapp. Ja, han der Trulsen har jo gått all-seilt. Altså, står du her, da? Tar du og passer på det her, da? Ja, altså... Vil du, så kan du... Du kan få han, du. Du kan få han, du. Bare. Nei, jeg vil ikke. Ok, jeg er sikker på Truls har tatt parkour. Nei, nå vet jeg ikke. Nå sa jeg det. Truls har sikkert gått opp på siden, det gjorde jeg. Du, lukket vi gaten til sauene? Nei. Du, din snik. Du, han er inne med sauene. Altså, han har gått igjennom. Gjennom. Han har vært igjennom sauene? Ja. Shit! Go to claim Jules! Hva er det for et vakthold? Hvordan vet du det? Sauen, for sikker skyld! Ok, han har ikke tatt greiene enda. Har du vært inne og sett på kronjuvelene? Ja. Det er ikke lov! Åh, han var her! Døren gikk jo opp! Hvor? Hvor? Du er her et eller annet sted! Hvor er her? Det er ikke lov til å stå bare og vakte på kronjuvelene, men det er lov til å gå inn og se om de er tatt.
In your head. Er de her? Ja. De er her, vet du. Alright. Right. Der står han. Jeg ser han. Jeg hører noen knisinger på Truls her. Det er så Truls. Hør på han da. Hvor er du? Knise, knise. Nei, det var ikke meningen å skyte skudd på. Det er så typisk dette spillet her, sant? Kommer jeg som bare, han er inne, og så står han midt på problemet og tenker seg. Altså, det er litt sånn der, alle sammen er inne, det er jo litt sånn der. Det er litt drøy. Nei, du! Ja. Er det noe som vet nå, eller? Nei, ingenting, annet enn at vi ser at juvelen er ikke tatt enda. Hvis du står med ryggen til lavaen, og så trykker du på bakoverpilen i stedet for fremoverpilen, så detter du ut i. Gjør du det? Minecraft-fakta levert av spillekontoret. Er det noen som har kontroll på om det er tatt noe der inne? Ikke som jeg kan se. Right. Nei! Takk skal du ha! Var det hyggelig! De er vekke! Okay. Dekk alle utganger. Lim, tar du utgangen bak deg? Nei, du gikk du nå. Jeg er ute! Nei! Ja da! Ja da! LNG Pro Man! Nå skal vi feire litt her. Skal vi se. Der feirer vi! Vi feirer! Det er jo ikke en gang han bare gikk rett inn og tok på dette. Jeg har brukt om at Splinter Cell er egentlig sånn halvveis basert på livet til Truls. Er det Truls Fischer? Du skulle sett hvor mange ganger dere passerte meg, altså. Jeg holdt på dæva latter. Men saveportene var åpne for deg, ikke sant? Det var det. Og jeg trykket til og med to ganger på den døra til sauene. Men dere hørte det ikke. Klar, ferdig, gå. Kom igjen, bye. Go, shawty. Ikke bøy deg. Ok, er vi klar? Nå skal vi ikke la det... Nå skal vi ikke la den der flaue for det som ikke er en gang til. Ok, det går i et eller annet. Petter er... Stealth mode, Petter. Savegate er åpen. Savegaten er åpen. Ble det noensinne lukka? Ta oss og åpne porten. Jeg lukka den, jeg. Hvis den er åpen, så er den inne. Jeg lukka den i sted, så da er han ute. Han er inne. Ja, den er inne. Men det er jo så mye brann der, at det er jo helt umulig for han å komme igjennom uten å bli sett nå. Han kommer til å brenne hvis han kommer igjennom her. Eller hopper han på siden her, kanskje? Ok, men dere har kontroll der borte, da? Nei. Hæ? What? Nei, vi har ikke det. Vi har mistet den. Men vi bare garder litt her. Var de inne, Lynn? Ja, de var inne. På plass? Ok. Ja, det er fortsatt de her. Hvorfor går ikke døren igjen? Få bare legg. Ok. Matrix. Ok, er det noen som ser noe? Nei. Det brenner hos øynene. Det vet vi. Ja, sikkerhetstiltak. Det er sikkerhetstiltak fra min side. Du går og dreper alle øynene med flammene sine. Du dreper jo alle for oss. Du dreper jo alle så jeg kan komme gjennom da. Ja, det er sikkerhetstiltak, ja. Poenget er jo at vi ser at øynene flytter på seg hvis han går blant de da. Åja. Ja, men nå brenner han hvis han går blant de. Jeg har en merkelig følelse på at vi burde sjekke andre siden her. Jeg er her borte og har... Er det noen som har sett på juvelene, eller? Ja, de er der. Gratulerer. Det er liksom sånn... På en måte har du ikke lyst til å si noe, for det er så kjekt å bare høre på. Jeg tror og sånn, og det er noe her. Han er i kaktusen sikkert, jeg bare vet ikke. Det er ikke akkurat sånn sikkert, du bare vet ikke. Ja, men nå gikk alle bort der, ikke alle. Hjelp hos meg. Det er sånn hive mind på denne her. Hvorfor var det to ull som ble satt ut her? Fordi bye bye driver og plasserer ting han ikke. Jeg har min egen strategi. Han har slakket sauer av det, vet du. Ja, han skal ha lammekjøtt i middag, for å si det på den måten. Ja, ja. Det blir god middag på kaserna i dag. Oi. Altså, vi mister jo ikke jobben bare fordi vi mister juvelene. Så god mat skal det bli, i hvert fall. Herlig holdning. Folkens, ja. De er borte! Nei! De er borte! Fire at will. Hva er det dere? Skyt mot døra der! Au! Fasen hans, så han ikke kommer bort. Nei, bye falt ned. Han kan jo gå ut hvor som helst.
Er det en blå? Yes, it can be as sneaky as you want! Åh! Er du ute? Nei, det var bare ikke tulla. Ikke det vi så, da. Ok, men nå må vi høre, da. Er det noen døren går? Må dere lytte, gutter og jenter? Må dere lytte? Har han kommet ut av huset? Det er spørsmålet. Jeg vil truffe! Bortuelen! Bortuelen, Lene Eskutten, så er poisonet start. Hvor er det? Jeg så den kom fra et eller annet sted. Nei! Ja, han kom fra tårnet. Han kom fra tårnet? Så vi opp. Ja, han var ute. Han var snipe fra ett tårn til et annet, vet du. To tårn. Sniper edition. Alle sammen driver og skyter på det tårnet nå. Ja, men han er på vei ut porten, men ser vi det. Nei, han er bak deg! Han er bak deg! Jeg ble skutt på! Han er bak deg! Jeg er ut med Truls! Jeg drepte Truls! Jeg er nødvendig med deg. Drit! Køtter det! Nils! Jeg kom ut! Klarte du det? Wow. Yes, I did! Oh, man! Yes! Det var gøy! Shit! Bra jobbet, da! Ja, veldig gøy. Sykt irriterende at jeg falt i lavaen når det var min tur. Jeg må bare snakke deg bye-bye for ditt sauestunt, og at du lukte opp dørene for meg, så jeg kunne bare tusle inn. Oi, bare hyggelig, bare hyggelig. Det var det jeg sa planen hele tiden. Jeg var på lag! Hæ? Hæ? Jeg skulle ta meg, og så tok det han. Bye! Maximus! Ja, ja, ja. 360 Doscope. Men det var veldig hyggelig at dere så på, folkens. Og så må dere legge inn en like, da, og huske å abonnere på alle kanaler involvert. Det er jo artig, dette kontoret dere har startet opp. Kontoret? Kontoret?